Jeg heter Christian Torp. Jeg er daglig leder i Steinservice AS. Vi er nå i et av brudda til Lunds i Tveidalen utenfor Larvik. Og jeg kjører Hitachi 490 og pigger kystsikringsstein. Jeg bruker hammeren 90% av tida, så det er pigging jeg lever av. Nå har jeg kjørt den nye 490'en her i 200 timer, og jeg er veldig fornøyd med komfort. Veldig støysvak og fin hytte, og det setter jeg pris på. Vi valgte Hitachi fordi jeg vet at det er kvalitet. Jeg er veldig fornøyd med Nasta, og dette er min sjette Hitachi. Og jeg har ikke blitt skuffet enda. Ja, nei, da er kommet til Fransfoss sitt anlegg på Bonkal, avdeling på Bonkal oppe på Gjelleråsen. Her driver vi da med knusing av stein, og vi har både et asfaltverk her nede og en betongstasjon i form av andre aktører som er inne her. Vi produserer nå mobilt, som vi ser bak oss her. Og der har vi da valgt å anskaffe oss en 530, da. Hitachi 530. Gikk for det, for det har erfaring med det fra før, og vi har en del Hitachi. Og er stort sett fornøyd med det. Nå har den maskinen gått ca. 700 timer, og det har ikke vært noen ting gærent med den, og oppfølgingen fra leverandør har vært strålende. Her hos Fransefoss har de valgt Hitachi 530. Det er en 50 tonner med ekstra grovt understell, beregnet for å gå i stein og under røft bruk. Tilgjengeligheten på serviceapparatet også, så nære anlegget deres, det er også en av hovedårsakene til at de har valgt Hitachi. Den går på 1-2 skift. Så hvis du lurer på hvorfor du skal velge en Hitachi, så skal du gjøre det fordi den er meget driftsikker. Den er bygd for tøffe forhold til å gå bare i stein. Du har Nasta serviceapparat og organisasjon i ryggen hvis det skal skje noe. Og da er du sikret maks tilgjengelig driftstid.